I Nordøst-Afrika, i Mali, driver det norske misjonsselskap i samarbeid med den evangelisk-lutherske frikirke integrert landsbyutvikling. Gjennom prosjektet ønsker vi å bedre menneskers livsgrunnlag. Arbeidet er en del av MELM, som er forkortelsen for Mission Evangelique Lutherienne Mali. Mali er et av verdens fattigste land. Landet er nesten fire ganger så stort som Norge, og har omkring 12 millioner innbyggere fra forskjellige folkegrupper. I MELMs prosjektområde bor det hovedsakelig fulanere. Mange fulanere er halvnomader. De har derfor liten tradisjon og kompetanse på å være bosatt på ett sted. MELM er bevisst på at deres utviklingsprosjekter alltid skal være godt forankret i lokalbefolkningen. Dette innebærer et nært samarbeid med landsbyledelsen. God kommunikasjon er derfor viktig. Landsbyen har alltid ansvar for at de også bidrar til utviklingen. Dette er noe av sikkerheten for at prosjektet vil gi varige resultater, med en økt levestandard for befolkningen. Barnedødeligheten i området er svært høy, og mange dør av sykdommer som enkelt kunne vært behandlet. I prosjektet har det vist seg nødvendig med opplæring i elementær forståelse av helse og hygiene. Landsbyer og bosettinger med stor avstand til nærmeste offentlige helsetilbud tilbys opplæring av tradisjonelle jordmødre. Dette forbedrer betingelsene ved fødselen. Etter kurset får de utdelt enkle hjelpemidler som kan bidra til å minske barnedødeligheten. MELMs integrerte landsbyutviklingsprosjekt er involvert i helsekontroller for mor og barn. Befolkningen i prosjektets arbeidsområde har vanskelig for å skaffe seg rent vann. Ved hjelp av stor innsats av lokalbefolkningen og støtte utenfra, satses det på graving av brønner. Rent vann fra en ny brønn har en avgjørende betydning for innbyggernes helse og hverdagsliv, og gir bedre fremtidsutsikter for befolkningen i området. Jordbruk var en av flere aktiviteter i forrige prosjektperiode. Disse områdene besøkes jevnlig for å se om aktivitetene fremdeles er i drift. Mikrokreditt var også en aktivitet fra forrige prosjektperiode, men utlånsvirksomheten pågår fremdeles. De fleste landsbyene har nå betalt tilbake lånet gitt av MELM, men kvinnene fortsetter sine aktiviteter med renter som de har betalt inn og spart opp. Mikrokreditt har vist seg levedyktig også uten ekstern støtte. Kornbanker er et viktig hjelpemiddel i landsbyutviklingsarbeidet. Når avlingen er i hus og prisene på sitt laveste, kjøper de korn til en god pris, låser det inn på lager, for så å selge kornet når tørketiden kommer og kornprisene dobles. MELM samarbeider med landsbyene om å opprette slike kornbanker. Landsbyene må selv bygge kornbanken. Landsbyer som har mottatt støtte fra prosjektet til opprettelse av kornbanker og nye brønner, har fått stabilisert befolkningen, gjort dem bedre i stand til å utnytte og forvalte de store beiteressursene i området. Mange av de har deltatt i alfabetiseringskurs og kurs i intern organisasjon og forvaltning. Økt kompetanse i den enkelte landsby er mye av hemmeligheten bak suksessen til det integrerte landsbyutviklingsprosjekt i Mali.